Velkommen til Verisjør sin kodedag. Dette her er en lås som er på veldig mange av disse her ungene sine dører. Og det vi skal frem til i dag, det er veldig dumt å bruke bursdagen dere som kode på døra. Hva er bursdagen din? 17. mai. 17. mai. Da kan du prøve 17. mai da. 1, 7, 0, 5. Nei! Hey! Da går jo det rett inn i brusstuene. Vi må gjøre om den koden, ok? Da bytter vi her. Jeg får den, du får den. Da prøver vi en gang til. Nå er børsten din. 17. mai. Da prøver du 17. mai. 1, 7, 0, 5. Ah, yes! Det som er viktig her, det er ikke bruk børstdagskoden din, for da er det så lett å bryte seg inn i huset. Er vi enige om det? Ja! Yes!